I dette samfunnet møter vi overvåkning, falske nyheter eller fake news, kjærlighet, vennskap og manglende ytringsfrihet. Med andre ord boka ekstremt aktuell. Det mange som gir deg lister over bøker du bør lese før du dør. Denne vil alltid være på lista, og jeg sier bare ganske enkelt, denne boka bør du lese før du dør.